Her, Glenn, her har vi en veldig interessant felle. Dette her en felle for levende fangst. Det her en felle for levende fangst, og den her kan også fange flere individer på en gang. Den kan fange 2 til 3 rotter og opp til 10 til 15 mus. Det er såpass, ja. Ja. Hva som gjør det her så spesiell da? Det som gjør det her så spesiell er jo både muligheten for plassering og måten den fungerer på. Den her fungerer ved at når et individ passerer inn i gangen, så en varmesensor inni der sånn. Den varmesensoren gjør at når den senser kroppstemperatur, som i en rotte eller mus, så lokker begge de to dørene seg. Ja, så den døra som her, og den døra som på andre siden, ja, de lokker seg? De vil lokke seg. Og da rotta fanget inn i det her, eller musa også, fanget inn i det her svarte saken? Da den fanget inn i den svarte saken, og da det egentlig ingen annen vei ut enn gjennom en veldig lett luke som går bare en vei inn i det metallkammeret her sånn. Ja. Så det er teorien over hvordan det her fungerer. Og det fungerer faktisk veldig bra. Det er høy fangstrate. Vi har fanget mye rotter og mye mus med den fella her sånn. Så den kan vi anbefale på det sterkeste. Og da det så slik at det som skjer da, som jeg har forstått det, så det inni her så sitter det en varmesensor. Det gjør det. Så når da rotta eller musa har gått inn her, så det ikke lenger noe her inne som avgir varme. Riktig. Og når det har gått så og så lang tid, så åpner de portene seg automatisk. Ja. Så når de ikke senser varme innenfra rommet her sånn på en 2 til 3 minutter, så vil de åpne seg. Ja. Hvis ikke rotta eller musa har gått inn i det kammeret på sidene, så vil ikke den åpne seg inn. Så den vil være der helt til den rotta finner løsningen og gå inn i det buret. Det er kjempegenialt. Veldig genialt. Så dette en veldig god felle som vi kan anbefale på det sterkeste. Kan du vise hva som skjer hvis du tar og legger et varme under der? Det kan vi prøve på. Der. Så enkelt. Så enkelt. Da døra lukka. Da døra lukka. Hvis du da skiller den her, tar den her fra den andre, så kan du vise hvordan du tømmer den. Ja, det kan vi gjøre. Det er fordi egentlig at noe av poenget med levende fangst er jo det at du ikke skal ikke trenge å drepe hverken musa eller rotta. Men du skal heller ikke ta på dem. Du har ikke lyst til å ta på en rotte og slippe ut. Nei. Så da saken at du kan egentlig ta den her med deg. Det kan du. Ut i skauen en sted. Ja. Og slippe. Og da gjør vi det egentlig bare så enkelt. Løfter den opp. Løfter den opp. Her har vi buret. Her kan ingenting komme ut. Nei. Så enkelt er egentlig det. Og når vi da kommer ut i skogen, eller eventuelt der vi har lyst til å slippe dem ut, setter vi buret ned på den måten her. Der kommer den der. Sånn. Og da vil den åpne seg, sånn at de kan gå ut av seg selv. Ja. Og det som skjer hvis jeg snur den andre veien, så er det slik at når den står inne, så kan en mus gå inn den veien der, ja, og dytte lokket opp og komme inn. Og når den kommer inn, så lokker den fellet tilbake sånn, ja, og da klarer ikke musen å grave den tilbake. Nei, den klarer ikke å komme ut igjen. Da vil den sitte der inne. Ja. Hvor ofte bør man tømme sånne feller, eller sjekke de? Den fellet her, sånn, den sier jo fra ved fangst. Ja. Så da gir den et signal som sier fra at det her fangst, og da, så den bør jo kontrolleres jevnlig. I og med at de blir sittende i sitt bur uten mat og vann, så er jo ikke det greit at de blir gjort over lang tid, så vi anbefaler at vi minimum kontrollerer fella en gang i døgnet. Ja, rett og slett. Dette er en flott felle å bruke for deg som ønsker å ta levende fangst, flytte mus på naturlig vis ut igjen i naturen der du hører hjemme, og ikke ha det igjen i huset ditt. Ja.